Ingen foreldre skal måtte velge mellom mat, medisiner eller skolegang for sitt barn. Når mennesker tar i bruk egne ressurser og talent, skapes nye veier ut av fattigdom. Alle mennesker har rett til å høre om Jesus og selv velge hva de vil tro på. NMS utruster menigheter til å dele troen på Jesus til nye generasjoner og i områder der kristen tro er lite utbredt. Alle mennesker har rett til innflytelse over eget liv. Sammen med våre partnere bekjemper vi urettferdighet og arbeider for at mennesker skal bli inkludert og ha mulighet til å ta aktiv del i samfunnet. Siden 1842 har NMS jobbet for å utrydde fattigdom, dele troen på Jesus og bekjempe urettferdighet. Vil du bli med? Sammen forandrer vi verden. Og da vil jeg ha den store glede av å ønske dere alle velkommen til årets første infosending for frivillige, direkte sendt. Og i dag har vi med oss mange spennende gjester, og jeg spesielt begeistret for de frivillige som deltar i denne sendingen i dag, så bare gled dere. Men aller først så er det du og meg, Siri Lindtveit, som er relativt ny daglig leder i Gjenbruk, NMS Gjenbruk. Da lurer jeg på, hvem er du? Ja, jeg heter Siri Lindtveit, og jeg er avdelingsleder og daglig leder i NMS Gjenbruk, som du sa. Ja, og jeg bor på Bore i Klepp kommune, på en gård her med familien min. Så du må spørre, er det noe mer du vil vite? Ja, hvorfor søkte du gjenbruksstillingen da, i NMS? Har du noen bakgrunn fra NMS tidligere, for eksempel? Ja, jeg har jobbet i NMS og NMSU tidligere. Det er vel 10 år siden og sånt jeg jobbet. Så jeg kjenner organisasjonen, og det har vært veldig gull verdt. Når jeg begynte jobben. Mm-hmm. Men det siste du gjorde før du begynte i NMS, det var noe annet. Ja, da jobbet jeg i Den norske kirke, og da jobbet jeg i Sola menighet og bygde nye kirker, og det var utrolig spennende. Veldig krevende, men veldig spennende. Jeg lærte kjempemasse, og det tror jeg jeg kan gjøre i denne jobben også. Det tror jeg helt sikkert, og vi er så glad for at du er tilbake igjen i NMS. Men så lurer jeg på alle disse fantastiske 52 gjenbruksbutikkene som er. Hvordan står det til? Hva er ståa? Hvordan har det gått i 2022? Ja, 2022 har jo vært et helt enormt flott år. Det er jo ny rekord, 83 millioner i omsetning. Det er jo 3 millioner mer enn budsjettert. Og det gir da 34 millioner sånn cirka inn til NMS sitt arbeid. Og det er bare helt veldig fantastisk å være med på det. Og jeg er jo enormt stolt og ydmyk for at jeg kan forstå og fronte akkurat et sånt resultat. For jeg vet jo at det er jo alle de frivillige bak der som har gjort dette mulig da. Ja, det er helt utrolige tall. Egentlig umulig å forstå. Så gratulerer til alle som står rundt i disse butikkene og til deg og til de ansatte i Gjenbruk. Men hvorfor tror du det ble så gode tall? Ja, det er sikkert mange grunner til det, men gjenbruk og ombruk er jo blitt populært, synes jeg å se. Det er utrolig masse forskjellige kunder som kommer til butikkene våre. Og så har jo kostnadene og utgiftene økt for mange familier, og da er en vel på jakt etter et godt kjøp, og det kan en jo finne i butikkene våre. Og så vet jeg at det er mange som liker en god skattejakt. De synes det er kjekt å gå i butikkene våre og lete etter ting som er unike og som de ikke kan finne andre plasser. Og så støtter de jo en god sak. NMS har jo utrolig mange flotte prosjekt. Og så er jo butikkene våre litt sånn annerledes butikker. Så det er jo også enormt spennende. Og at det er en ekstra vri, og det tror jeg mange kunder setter pris på. Og så har jo vi de beste folkene som står i butikkene. Det er jo ikke å sette... Ja, det må jeg bare si. Det er utrolig masse flotte frivillige i våre butikker. Det tror jeg det genererer masse i butikkene hos. Mm. Du har helt rett. Ja. Og jeg har jo hørt rykter om at det er veldig pent og rent i alle NMS gjenbruksbutikker. Ja, det er det. Har du gjort noen spesielle grep de siste årene for å oppnå dette her? Ja, det er jo flere butikker som har hatt en liten ombygging. De har malt en vegg i en sånn spesiell farge som vi har. De har fått en slags facelift da. Flere butikker som har bygd om. Noen har jo flyttet, og det har gjort at
det har blitt mer omsetning i de butikkene. Og så det utrolig mange butikker som også har begynt med klær, og det jo veldig populært å begynne med klær. Selv om at det jo et løft for en butikk å begynne med en ny varegruppe, altså. Men det mange som har gjort det, og mange som synes det enormt kjekt å selge klær. Og så har vi jo fått litt mer trafikk på sosiale medier. Vi har jo blant annet et samarbeid med Therese i Håp Redesign, som skaper nå mye sånn fint innhold da, til Instagram-kontoen vår som mange liker og synes det kjekt å se. Så det også jo sånn som er bra da. Og kort fokus fremover, nytt år. Ja, nytt år. Jeg har snakket med mange butikker, og de sier, vi begynner jo på null nå. Nå står det liksom null i regnskapet. Så det mange som veldig gira på å skape nye gode resultater, og det synes jeg jo kjempeinspirerende. Men så skal vi jo ha en stor butikkledersamling i forkant av generalforsamlingen og sommerfesten, så det gleder vi oss jo til. Og så det noen butikker som skal til å gjøre litt ombygging. Vi har begynt nå i Knarvik akkurat nå, de skal ha nyåpning om neste uke. Åsane skal flytte, Kristiansand skal bygge om, så det masse, masse ting som skjer rundt i butikkene. Og så vi faktisk 25 år i år. Så det også må vi jo markere på et vis. Det 25 år siden butikken på Sola startet, så det må vi jo finne en måte å markere. Gratulerer! Og helt til slutt, hvem kan bli frivillig i en hjembruksbutikk, og hvordan blir man det? Ja, jeg tenker det er så utrolig mange forskjellige frivillige i våre butikker, så her må man bare komme seg ned i en butikk og presentere seg. Det beste er jo hvis du kjenner noen i en butikk og tar kontakt med dem. Eller så kan du bare gå ned og helse på og presentere deg. Så det mange forskjellige metoder for hvordan butikkene tar imot nye. Noen har jo faktisk ventelister på å bli frivillig, mens andre har en liten samtale, der butikkleder tar en samtale, mens andre bare blir satt i sving når de kommer inn før døra og presenterer seg. Så det må nok være forberedt på at det mange forskjellige måter å bli tatt imot på, men jeg tror alle vil bli tatt imot på en god måte. Det høres veldig bra ut. Takk for praten, Siri. Da skal jeg sette over til Helge Underland, som vi i NMS fikk en artig ting i posten. En stor hvit konvolutt med noe spennende oppi. Og det klarte vi ikke la være, så vi måtte undersøke hva dette var, og har satt i gang et arbeid for å løfte din idé fram. Helge, kan du fortelle hva du har satt i gang? Ja, jeg heter Helge og bor i Bergen og bergenser. Og jeg vil først si godt år og fortsatt god jul. For julen er jo enda ikke over, og i morgen er det faktisk Hellige Tre Kongers dag. Og hvert år i mange år har vi fått en brevsending fra Tyskland, fordi vi er fadder til et barn i Sendenhorst ved Münster. Og dette fadderbarnet har hvert år sendt et velsignelsesønske til familien vår og til våre barn. Og det ser ut som en sånn remse. Det er kanskje litt vanskelig å se på skjermen, men det er årstallet og tre bokstaver som er en liten kode. Og i Tyskland så går barn, hun er med i en speidergruppe i menigheten der, de går fra dør til dør med å kle seg ut som stjernegutter og stjernejenter og vismenn. Og så har de med en bøsse og samlet inn til et misjonsprosjekt, eller et hjelpeprosjekt som menigheten er involvert i. Og da deler de ut denne remsen, dette velsignelsesønsket, samtidig som de spør om en gave til et hjelpeprosjekt. Og denne remsen, den har det budskapet at den minner oss om de hellige tre konger ved bokstavene CMB. Kaspar, Melchior og Balthasar. Men den egentlige betydningen fra gammelt av, det er faktisk noe fint på latin. Christus mansionem benedicat. Kristus velsigne vårt hjem. Og på den måten så blir hundrevis, for kanskje si tusenvis av hjem velsignet ved at man klistrer opp denne lappen over døren sin, samtidig som man får en bønn vedlagt der man ber for det kommende året for å få hjemme.
Og på mange måter så tenker jeg at dette er noe praktisk, noe håndgripelig, det er noe som kan forene familien der på dørstokken, og at en blir minnet om at hjemmet er på en måte også en menighet i miniatyr. Det er litt i tråd med Mathias Orheim sin vakre salme, den «Jeg har en tjeneste stor for Gud», for der heter det i siste verset «Så er min tjeneste stor for Gud, og heimen, han er min kirke, og arbeidstrøya er presteskrud i alt mitt ærlige yrke». Og denne bønnen, den ber, man ber for sitt eget hjem, men man ber også for de hjemløse, og man ber om at de som stiger inn i dette hjemmet må erfare å bli mottatt. Det handler på en måte om gjestfrihet. Og dette er jo helt i tråd med budskapet på Hellig Tre Kongers dag. For det handler jo på en måte om en slags kraft som gjorde at man søkte mot barn i krybben, mot lyset, som en slags magnet, som en sentrifugal kraft. De kom fra Østen, og i tradisjonen så har jo disse kongene eller vismennene blitt både navngitt, Kaspar, Melchior og Balthasar, men de også liksom blitt utstyrt med på en måte at de kommer fra ulike kontinent. En er afrikaner, en er asiat, en er europeer, en er ung, en er midt i liv, og en er gammel. Så det handler på en måte om at hele verden, alle folk er på en måte inkludert i det som skjer ved julens inkarnasjonsunder, at Gud ble menneske i Jesus Kristus, og at det er et budskap for alle folk. Og så får vi jo lov til å tenke at de dro jo tilbake til sine hjemsteder, og at det er den motsatte kraften, en sentripetal kraft, noe som driver de utover. Og det synes jeg NMS som misjonsorganisasjon har jo hatt lange tradisjoner med å ha juletrefester nettopp på Hellig Tre Kongers dag. Og da kunne det passe å realisere denne ideen med en sånn type velsignelse over hjemmet og året som kommer. Og opprinnelig så tenkte jeg at det er jo ting som både tar tid og innarbeid og tid og tilrettelegge, da. Men siden jeg er frivillig i Sandviken menighet i Bergen, så gjorde det slik at vi presenterte de tre NMS-prosjektene i julenummer av Menighetsbladet. Her er det både Nådehjem i Thailand, Satsju i Midtøsten og Menighetsbygging i Estland. Så menighetens misjonsprosjekter ble presentert, samtidig som vi laget denne enkle utgang av en med denne remsen da, med til å klippe ut og henge opp gjerne med litt kitt og med koden for hva dette betyr. Så det var fantastisk at NMS tok en idé da, som kommer via fadderbarnet mitt i Tyskland, og som jeg synes har engasjert barn og unge der. Der er det jo en tradisjon da, med å gå fra dør til dør, og noe som kanskje kunne vært gjort med konfirmanter. De er jo vant med en sånn innsamling med Kirkens Nødhjelp, men vi skal ikke gå i tråkk i deres bed sånn, men aller finest hadde jo vært å komme ut og presentere dette på dørene, men vi kan også by inn til menighetsfest og dermed presentere i hvert fall ideen i våre egne
sammenhenger. Så jeg synes det er fantastisk å bli møtt med respons på en sånn idé, og jeg er av de som savner på en måte sånne konkrete uttrykk. Det kan jo minne litt om julekrybbene som er i mange hjem. Det var jo Frans av Assisi som fikk den ideen i 1223. Og så betyr veldig mye noe konkret håndgripelig i hjemmet. Og da kan det også denne husvelsignelsen være litt i samme gaten. Så jeg tror tida mi er sikkert oppbrukt for lengst. Og derfor så vil jeg gi ordet videre til Greta, som nå vil si litt om det store høydepunktet i 2023, nemlig sommerfesten til NMS. Hei, jeg heter Greta Årtun og er leder for hovedkomiteen for den store sommerfesten og generalforsamlingen som skal skje den 29. juli til 2. juli nå i 2023. Vi håper at du har lyst til å komme. Vi skal glede oss til å være sammen, til å prates og klemmes og være i lag. Ha gode bibeltimer og fine opplevelser med konserter og turer. Nå er påmeldingen åpnet, så du kan inn på nms.no/sommerfesten. Der finner du mer informasjon om hvordan du går fram. Vi gleder oss til du kommer, og jeg gleder meg til å se deg. Velkommen! Hei, jeg heter Svein Malmbekk. Jeg har også lyst til å ønske dere godt nyttår og god jul. Det er hellige tre kongers aften, og når jeg er ferdig med dette møtet her, så går jeg til hellige tre kongers fest med barn og barnebarn, som vi har tradisjon for i vår familie. Med fokus på stjerner og vismennene som kom til Betlehem og fant Jesusbarnet. Jeg heter Svein, jeg er 68 år, pensjonist. Jeg er født i Bodø, men jeg hadde min oppvekst i Kamerun, der mine foreldre var misjonærer. Så jeg er misjonærbarn. Hele mitt yrkesliv har jeg vært prest i Nord-Norge, og det har vært mer enn i Bodø-området. Jeg har vært prest i Lenvik i Troms, i Gildeskål, på bispekontoret i Bodø, og de siste 22 årene har jeg vært sogneprest i Rønnvik. Jeg har i årenes løp fått tilbud om spennende jobber i Oslo og andre steder, men hver gang har jeg høflig takket nei. Mitt kall har vært å være prest i nord. Av oss som gikk ut fra Bodø gymnas i 1973, så ble 5 prester og 1 kateket. Det tror jeg aldri før har skjedd i Bodø. En flyttet til Sørlandet, men vi andre har jobbet som menighetsprester hele vårt yrkesliv i Nord-Norge. Og jeg har lurt på hvorfor ble det sånn? Jeg tror kanskje at det er 2 forhold som var viktige. For det første, den kulturelle bevisstgjøringen som skjedde i Nord-Norge på 70-tallet, og særlig iblant ungdom. Og det andre var den store prestemangelen som var i landsdelen. Det kristne skolelaget på gymnaset var viktig for meg. Vi var en gjeng på 10-12 stykker som hadde et fint kristent ungdomsmiljø. Det var et veldig radikalt ungdomsmiljø på Bodø gymnas. Mange var i opposisjon til autoriteter, og også i opposisjon mot kirke og kristendom. I min klasse diskuterte vi kristendom og livssynsspørsmål hver eneste dag i de 3 årene. Da var skolelaget et viktig fellesskap. Det var stor prestemangel i Nord-Norge på 70-tallet. Weider, som da var biskop i Bodø, han prioriterte hvert semester å komme en kveld på lagsmøte. Der hadde han foredrag og bibeltimer for oss. Og han snakket stadig om hvor viktig det var at ungdom fra Nord-Norge studerte teologi og kom tilbake hit som prester. Jeg tror at for meg og for flere av de andre så ble det et kall. Jeg syntes teologi var et spennende fag,
og tenkte kanskje ikke så mye på prestetjenesten de første årene av studiene. Men når det ble snakk om prestetjeneste, har det aldri vært tvil om at jeg skulle tilbake til Nord-Norge. Jeg har lurt på om noe også kanskje er påvirkning fra oppveksten min i Kamerun. Jeg lærte tidlig at evangeliet måtte forkynnes på morsmålet og hjertespråket til folk. Bibeloversettelse til lokale språk var viktig. Preikene og bønner i gudstjenestene ble tolket til forskjellige språk. Misjonærene var flinke til å lære språk. I teologistudiet lærte jeg om stedegengjøring og kontekstuell teologi. Evangeliet må slå rot i den lokale kulturen. Kristen tro og gudstjeneste ser ulikt ut i Kamerun og i Norge, selv om evangeliet er det samme. Som prest og teolog har jeg fått anledning til å jobbe mye med disse spørsmålene. Jeg var ferdig utdannet prest før jeg hørte en annen prest som prekte på nordlandsdialekt. Tenk det, det hadde jeg aldri opplevd. Det var prester fra Nord-Norge, men mange av dem la om dialekten sin når de kom på prekestolen. Vi opplevde kanskje at de ble fremmed og kunstig. Og vi kjente det som om det nordnorske ikke var godt nok. Jeg strevde mye de første årene med å finne meg selv og en naturlig talemåte på prekestolen. Og det var særlig eldre folk som ga meg tilbakemeldinger etterpå om at de syntes det var godt å høre sin egen dialekt. Jeg tror at det er en sjenanse i den nordnorske kulturen for å snakke om Gud og om tro. Men særlig i samtaler i forbindelse med begravelser har jeg opplevd at mange har åpnet seg og snakket om sin tro. Som prest hadde det vært viktig for meg å lytte. Lytte godt og lytte nøye. Og bli kjent med folk og med kulturen. Og da synes jeg også det er mye lettere å forkynne. Jeg har lyst til å dele med dere to eksempler på arbeidet med kontekstuell teologi. Det første gjelder høsttakkefest, som mange feirer i kirka om høsten. Det har jeg også gjort i mange år. Vi har pyntet kirka med blomster, med frukt og grønnsaker. Vi har takket Gud for høstens avling. Det gikk noen år før det slo meg at Guds gaver til folket i Nord-Norge, til oss som lever langs kysten, kanskje ikke først og fremst er frukt, men fisken i havet. På denne tida hvert år fiskes det eventyrlige mengder skrei i vårt område. Generasjoner har hatt sitt arbeid på havet, og folk har levd av fisken. Og når fiskebestanden er trua, er det ikke krise bare for fiskerne, men for hele lokalsamfunn og for landsdelen. Livet her nord er knyttet til ressursene i havet. Skreien er Guds gave for oss. Så da bestemte vi oss for også å feire høsttakkefest i mars, midt under Lofotfisket. Vi kalte gudstjenesten for skreitakkefest. Vi bar inn skrei og lever og rogn og torsketunga i prosesjon, og vi sang Petter Dass på original. Vi takket Gud for hans gode gaver til oss, for fisken. Og etter gudstjenesten serverte menigheten skrei og lever og rogn og fiskekaker i kirkestua til barn og voksne. Skreitakkefestene ble en begivenhet hver vår eller vinter. Et annet eksempel på et arbeid som har opptatt meg, det har vært de religiøse folketonene fra Nord-Norge. Noe av det mest stegne egne i norsk gudstjenesteliv er salmesangen, og særlig de religiøse folketonene. Det finnes en skatt av utrolig vakre folketoner fra ulike landsdeler.
Men jeg lærte i studietida at det ikke finnes folketoner fra Nord-Norge. Det synes jeg var rart. Og sammen med en venn som er musiker begynte vi å lete etter nordnorske folketoner. Jo mer vi lette, jo mer fant vi. Vi samlet, vi arrangerte disse vakre melodiene. Noen kor begynte å synge dem. De ble spilt inn på plate. Folk var begeistret. Og nordnorske diktere og komponister skrev også nye salmer. I 2011 ga vi ut en liten nordnorsk salmebok som vi kalte Noen salmer fra nord. Noen kom også med i nordnorsk salme, i norsk salmebok. Når jeg tenker tilbake på livet mitt som prest her nord, så kjenner jeg på gleden over å ha fått vært en del av lokalsamfunnene på de stedene der vi har fått bo. Det handler mye om å lytte til folk, lytte til kulturen, lytte etter tro. Det handler om å gi verdi og verdighet til folks liv og erfaringer. Det handler om å frigjøre talenter og krefter og kreativitet i kirka. For her finnes mye ressurser og kreativitet og talenter, også i nord. For meg er det viktig at kirka både er lokal og verdensvid. Vi er lemmet på det samme legeme, enten vi er kirke her i Norge, i Kamerun, i Kina eller på Madagaskar. Det er det som er så spennende og så inspirerende med å være kirke. Takk for meg. Da setter jeg over til Bente. Hei, jeg heter Bente Bjørseth. Jeg jobber i NMS som misjonskonsulent i Region Øst. Det vil si at jeg har ansvar for å følge opp menigheter som har misjonsavtale. Men det er egentlig ikke det jeg skal prate om i dag. I dag skal jeg fortelle om en tur som jeg og familien min hadde til Madagaskar i høst og i vinter. Det hele startet egentlig for cirka et år siden, da jeg opplevde at Gud sa til meg at jeg skulle kanskje skifte litt kurs, i hvert fall jobbmessig. Det førte til at jeg skiftet jobb fra å være lærer i cirka 20 år til å begynne å jobbe i NMS. Men jeg kjente liksom også at Gud tenkte at i dette her skiftet eller det nye så var det noe for familien min også. Mannen min og jeg, vi var ute ett år i Kamerun for NMS. Det er 15 år siden, og ett år vet jeg er veldig puslet i NMS-sammenheng, men etter at vi var der så hadde vi et ønske om at våre barn også skulle få oppleve litt annet enn vår norske kultur og det vi har i Norge. Så det som skjedde videre nå da, i fjor, var at vi søkte som volontører i NMS. Så 1. oktober i 2022 da, så landet vi på Madagaskar, min mann og våre to barn. Vi har to sønner som er 11 og 14 år. Og der skulle vi være i 2,5 måneder. Når man er volontør, så reiser man, det betyr jo frivillig, man reiser og betaler reise og opphold selv. Og får ikke lønn for arbeidet i penger, men man får lønn i opplevelser og erfaringer, vil jeg virkelig si. Og vi gikk inn dette med en tanke om at når Gud har gitt oss noe, så kan vi gi det videre, enten ja, hva det skulle være av våre ting. Når vi søkte som volontører, så spør de litt om hvilke talenter og ferdigheter og erfaringer vi har. Og så bygger de opp volontøroppholdet ut fra det for å tilrettelegge best mulig. Og ettersom jeg hadde lærerbakgrunn, så ble det til at jeg startet opp igjen den norske skolen på Madagaskar. For nå er det jo tre til fire barnefamilier der ute. Så jeg startet opp en ettermiddagsskole der. I tillegg så underviste jeg de gassiske som bor på, eller som jobber på Loasoa, kurs- og kompetansesenteret i Anserabe på Madagaskar. For de tar imot mange, mange norske studenter gjennom året. Så jeg underviste dem litt i veiledning, sånn at de kan møte og hjelpe studenter som kommer dit. Mannen min, som er mer sånn kreativ og praktisk anlagt, han jobbet mer med opppussing og bidrar praktisk sånn. I tillegg til han var med en del i det musikalske i miljøet rundt der. Det la seg også sånn til rette at våre barn fikk gjøre ting de likte godt der. Han eldste på 14, han fikk starte opp en kaffebar der, og lærte opp andre til å drive den videre. Han var også med i musikkmiljøet, folk lærte seg å spille djembe, det var veldig spennende.
Og han yngste, han veldig glad i å være med barn, så han var med meg som assistent på den norske skolen, og han bidro også mye inn med de norske barna som var på Loa Soa, eller som på Loa Soa. Som familie så fikk vi også besøkt og deltatt litt i de ulike institusjoner som den lokale kirka på Madagaskar driver. Det var utrolig spennende og fint å se. Vi var på blindeskola, døveskola, et sånn dagsenter for barn og ungdomsfengsel blant annet. Og det var særlig døveskola vi kjente at vi ble dratt tilbake til, og vi var der flere ganger. Og det var bare så sterkt å se og høre historier om også, at hvordan barn der tidligere har ligget på en måte i en krok i hjemmet sitt, og ikke hatt et veldig verdig liv kanskje, men å komme til denne internatskola og bli møtt og tatt hånd om, få omsorg, få et tegnspråknavn, få opplæring, venner og omsorg og kjærlighet. Ja. Så der var det mye glade barn som var veldig herlige å være med, så våre barn lekte en del sammen med dem og øvde seg litt med tegnspråk, da. Gassisk tegnspråk. Det var veldig, veldig givende å se det arbeidet som NMS der støtter. Ja. Så vi sitter med veldig mye, mye fint etter oppholdet. Mange fine opplevelser, og særlig menneskemøter som vi sitter med. Og det er fint å kunne reise halve jorda rundt, holdt jeg på å si, og møte mennesker som priser og tjener samme Gud som oss. Gasserne tok veldig godt imot oss, og også de norske misjonærer der, så vi sitter med vennskap også. Så sitter vi med at vi har en litt bedre forståelse for problematikken på Madagaskar. Det er jo mye forskjellig de står i der med fattigdom, ja, kanskje litt problemer politisk og klimamessig, og fattigdommen og korrupsjonen. Men på tross av det de bor og lever i der, så møtte vi så mange som sa at livet er hardt, men Gud er god. Så vet jeg ikke, noen kanskje kan si det i Norge også, men refrenget her er vel kanskje mer at livet er godt, Gud er hvor, eller hvem er Gud. Så vi har jo noe virkelig å beundre dem i det virkelig. Vi sitter også igjen med en stor respekt for misjonærer og arbeidet de gjør, og U-crewene som er der, som bidrar veldig flott inn. Vi sitter med en utvidet horisont. Nå hadde min mann og jeg vært i Afrika før, men det var ikke på Madagaskar, så det er veldig forskjellig. Men barna våre har jo hatt en indre reise som jeg synes er veldig spennende. De må jo si at de hadde ikke så veldig lyst til å dra når vi lanserte forslaget. De synes kanskje det var mye fremmed med det. Sånn utgangspunktet, men det er utrolig flott å se hvordan de kastet seg inn i det sosiale musikklivet der, og tok det inn med hud og hår, lukter, sanser, mat, kultur og alt. Så ja, vi alle fire, vi føler oss rikere etter dette oppholdet her, det er vi skjønt enige om. Så sitter vi med en takknemlighet selvfølgelig for at vi har rent vann i springen og asfalt på veggen og fyrstikker som ikke knekker, blant annet. Og så sitter vi med et hjerte for Madagaskar. Jeg sitter også med den erfaringen at det er veldig spennende å slippe litt taket og prøve å gå dit Gud leder. Så vet vi ikke alltid hvor veien leder videre, men han har en større plan. Og det betyr ikke at alle skal reise til Madagaskar, men jeg vil nevne at det ligger to volontørstillinger ute nå. Det er rettet mot lærere det, både på Madagaskar for å drive videre der, og også i Etiopia. Så hvis du kjenner noen som er interessert i et slags eventyr der, og som er lærere, så går det an å kikke på de stillingene på nms.no. Ellers er det mange andre, dere gjør masse flott alle som er der ute i bønn og i tjeneste, så vi får bruke de talentene vi har der vi er. Så takk for det du bidrar med. Sendingen i dag den går mot slutten, og jeg skal avslutte med å be litt. Ja. Kjære gode Gud, jeg takker deg for at du kom ned til oss og for å frelse oss. Takker deg for at vi får være dine barn og at alt er av bare nåde. Så takker jeg deg for du som skapte himmel og jord, du har dine skaperhender rundt jorda vår fortsatt, og du skaper noe nytt. Takker deg for de talenter og egenskaper du har lagt ned i hver enkelt. Jeg ber om at vi skal få bruke de ressursene og til din ære. Jeg ber om at ditt rike må gå fram i den verdensvide kirke kraftig og bra videre i 2023. Vi ber i Jesu navn. Amen. Takk for at du så på. Da er det en ny sending om en måned,
2. februar. Ha det bra!